I Norge jobber over 80 000 økonomer med å gjøre landet sterkere. Er du en av dem? Entreprenøren skaper og løfter noe til et nytt nivå. Lederen gir retning, styrer og forandrer med seg. Markedsføreren ser på brukervaner for profitt. Forvalteren sikrer våre verdier og gjør skattekroner til velferd. Kontrolløren skaper tillit og oversikt. Økonomer jobber i alle bransjer. Felles er at alle de omsetter verdier i form av penger, resultater og opplevelser. Slik at små og store bedrifter og samfunnet vårt utvikler seg og går fremover. Les inspirerende historier fra andre økonomer på ekona.no/jeg er økonom. Ekona. Regn med oss.